Da var det noe bortpå her. For 10-15 sekunder siden, og så sjekket jeg, da var det ikke noe tyngde. Da dunket jeg bare blinken i bånden her. Skal vi se om vi klarer å få lokket den til å nappe igjen. Oi, er det noe? Det er så forsiktig, altså. Yes, der er det. Oi, dette er lite. Jeg mistenkte det egentlig. Ja, denne er liten, altså. Ok, men det er nødt til å være lake da. Denne var den. Denne er knøttliten. Ja, det var den. Ja, ja, ok. Men det er en start i hvert fall. Ja, da ønsker vi velkommen til lakefiske i Tydal i Sør-Trøndelag. Laka er ganske sær, i og med at da er en også mørkeaktiv fisk. Man har gjerne fisket på isen. For det første så er det kanskje den av fiskene i norsk fauna som har lavest toleranse mot varmt vann, og som liker vannet. Altså, jo kaldere, jo bedre. Og for andre så er den da aktiv i mørket. Du får den på dagen også, men den er mer aktiv i mørket. Ergo så sitter vi her midt ut på en gudsforlatt isflate og i stappmørten og skal fiske lake. Lakefiske handler stort sett om to ting. Det er lukt, og det er lyd. Vanligvis hvis jeg fisker djupt eller fisker på elveis eller der er sterk strøm, så bruker jeg en ganske mye tyngre pilk. Satt på noen sånne skranglebarader for å lage lyd, og rigger det på denne måten. Med da en sirkelkrok, og her en angbeta, i dette tilfellet da røye. Er det hard bånd, så er dette gull, for da knakker dette nedi og lager lyd. Her er det derimot mudderbånd, så her hjelper ikke så veldig mye å klaske ting ned i mudderet. Dessuten så er det ikke strøm, så jeg klarer meg med lettere ting, det blir ikke noe avdrift å snakke om. Så her bruker jeg rett og slett noen svær røyeblenk med disse skrangleskjene. Ellers er taklinga temmelig lik. Her går det i røye her også. En ganske tjukk monofortom, er vel, om det er 70 eller hva det er for noe, for å ta litt slitasje. Her er ikke svær lake, foreløpig. Ser jeg i hvert fall, har jeg ikke fått noen svær lake her. Så her kjører jeg bare på en 4-0-krok og en sånn ikke alt for svær øyebeta. Målet er først og fremst få lake og vise oss at dette her funkes. Også dette her funker. Men, ja, er man rigget for større fisk, så går vi lett opp fra tacklet, så er da lina. Her er det tjukk flettaline, fordi ja, fisker du med våtter, det er kaldt, så er det lett å få tak på den, rett og slett. Du får lettere tak i en sånn enn når den er tjukk. Avdrift trenger du ikke å tenke på. Mono er greit, men ulempen med mono, det er rett og slett at den er ganske tøyelig. Jeg vil ha fullstendig direkte kontakt ned til tacklet. Så jeg liker flettaline. Selv om den fryser og fryser fast i isen og blir krøkkete sånn som han gjør nå, så gjør ikke det noe når flettaline er så tjukk som det han er her. Til syvende og sist, det er mange varianter. Jeg bruker en pottestiv stikke som også er lett. Det er fordi lakan til tider kan nappe veldig forsiktig. Og med en tung kladdeis av en stikke med en svær snelle på, så er det ikke alltid like lett når jeg er litt frøsen og begynner å bli litt trøtt og greier. Og oppdage de til tider lette nappa, av og til kjenner du bare sånn det henger igjen. Og da liker jeg en lett stikke som du får en bedre nappidentifikasjon på. Indikasjon heter det selvfølgelig, identifikasjon. Fisketeknikken er egentlig veldig enkel. Lyd var nevnt, og det er da dunke i bånd. Klask, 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 klask. Men her er det mudderbånd, så her drar jeg opp 10 cm, og så er det vipping. For å få disse spinnebladene til å klaske inn mot selve hovedrøyeblinken. Det er jo egentlig en røyeblink, faktisk. Vi har konvertert den til lakeblink. Og det er det. Lage mest mulig bråk, mest mulig lyd. Innimellom, løfte rolig på stikka. For da kan du kjenne plutselig at du bare rolig henger igjen. Veldig sånn diffust, omtrent som sitter på noe gress. Det er ofte lake. Holder du da stikka rolig, så vil du da også kjenne litt sånn smånapping. Og at laka rolig vil da dra med seg agnet. Da er det på tide å reise stikka og kroke fisken. Så lakefiske er ikke veldig mye hokus pokus. Det handler om å lokalisere fisken, være på rett tid til rett sted. Du kan bruke mange slags agn. Her bruker vi røye, det er jo på å si lokaltang. Når vi har fisket på Glomma, alt mulig av karpefisk. Mort, flire, brasme, vedebuk, leve, you name it, you get it. Vi har brukt abbor, vi har brukt hork, vi har brukt betar av lake, til og med gjedde, vi har brukt sik, vi har brukt harr, vi har brukt sill, makrell, reker, folk har brukt akkar, folk bruker mark. Altså folk roter i kjøleskapet og finner baconbetar og hiver på det. Laka er ikke kresen.
Lake nummer 2, liten igjen, var bortpå i stad, kom tilbake og skal nok en gang få lov til å gå tilbake. Dette er smålaker da, dette er nesten pinlig, men bare nesten.